Da var det en liten tur innom i heimkontoret mitt igjen, og akkurat nå så driver jeg å tenke og vurdere hva kan jeg gjøre her for å få det så litt kulere ut. Jeg vurderer om jeg skal male veggen bak her, eller beise den, fikse på den. Bør det være noen andre element bak i der for at det skal se litt kulere ut, en lampe, en et eller annet. Skal jeg prøve å rigge om hele... Men skal jeg prøve å fikse hele studio her, rommet her, til å være litt mer sånn podcast-koselig stol og ting-studio? Skal vi spille en preik med sånn trepanel bak her? Skal jeg dra ned den her bakgrunnen som jeg har her? Hva synes du? Jeg har absolutt null kompetanse på det som har med interiørdesign å gjøre. Og jeg har absolutt også null penger til disposisjon, så vidt jeg vet, hvis ikke sjefene mine ser dette her og får kjempelyst til å sjekke budsjettet for 2019. Ja, men så hva kan en få til her i dette rommet her, som kan bli noe artig og bra, og som kan bli enkelt og ikke minst lekende lett å bruke? Yes, så kom med innspill, skriv en kommentar, kjør på! Sånn som dette ser altså rommet ut hvis den zoomer helt ut. Da har du en vegg, du har disse sånne lydting på veggene, og du har en maskin og ting her, så det er litt vanskelig å gjøre noe med det. Men ellers, det som er bak her, jeg må kanskje vurdere et nytt teppe. Kom innspill, skriv kommentar. Det er mange muligheter.